Turisme Herre, og da vil jeg be Anniken Vea komme på vegne av Pål Aspotten og Oslo Fashion Week. Da skal jeg dele ut prisen for beste modellisme herre. Fokuset i kolleksjonen er rene detaljer og klassiske teknikker som er brukt til et moderne og nytenkende uttrykk. Kvaliteten er like mye innvendig som de spennende, rene uttrykket i kolleksjonen. Vinnerne er... Ja. Janne.